Følelsen at jeg skal hoppe ut av et fly noe snart. Så kan du bare ta det. Kanskje dø. Viktig skyte med at hvis man driter seg på hovedscenen, så får man aldri komme tilbake. Samboer. Takk til den ene personen som satt i gang. Det som er digg med det, jeg endelig kom meg ut av dette kollektiv helvete. Jeg har alltid bodd i kollektiv hele mitt liv, og det er det verste. Er det noen som bor i kollektiv her? Det er helt jævlig. Altså, det er kollektiv, liksom det er så mange regler og normer som foregår kun inni et kollektiv. Altså, det eneste stedet folk får lov til å oppføre seg som ravende psykopater uten at man får liksom noe som helst på seg. Man kan si ting som «Hvem har lånt gaffelen min?» Hæ? Man kan si sånne ting som «Det mangler en skjei, oh boy!» Oppi her. Noen som vil tilstå hvem som har tatt en skjei, oh boy, av meg. Jeg kjenner at vekten er litt lettere enn det han var i går. Folk er paranoid. Folk skriver navnet sitt på alt. På klærne, på maten, på kaffen. Jeg bodde med en fyr som hadde navn i samedrakten sin. Og da tenker jeg, hva er du redd for? Hva er du redd for? Du som kommer hjem, så sitter der liksom naken i samedrakten din og spiller PlayStation. Ja, faen, er det din? Kanskje det verste jeg visste med å bo i kollektiv, det er at veggene, altså alle soverommene er selvfølgelig rett ved siden av hverandre, og veggene er så jævlig tynne. Veggene er liksom laget av matpapir og tapet. De flagrer i vind. Jeg kunne høre folk klø seg i skjegget gjennom veggen. Jeg kunne liksom høre sokker falle. Det var så tynne veggene mine, damer og herrer, at jeg kunne høre stille sex. Og når du kan høre stille sex, så er det faen meg bedre å høre god, gammeldags, vanlig sex, ikke det? Enn å ligge våken og høre på sånn... Varme opp litt med mikrofonen. Hva er greia med når du er sammen med svigermøteren i... Ja, det funker. Takk. Hallo, er det noen stemning her? Yeah! Ja, heldigvis. Det er sånn jeg mistet sveisen min, faktisk. Men vi er på loopsen, men vi får litt også lupene. Det er ikke lov å le av det, Johan, så vet jeg. Han har holdt på med ordspill i 20 år. Ja, helt siden 8-9 år. Ja. Og den alltid har brukt på lydprøve, som jeg bruker for å si, så kan du fortsette på den. Har du hørt om han som var så lei av fisk at han hadde... Pølser i akvariet. Det er sommersjekkevits. Vi har en annen bra sommersjekkevits. Vet du hvorfor kua går med bjelle? Nei. Horna virker ikke. Det er ikke ordspill, men det er... Jeg bor på Grindløkka, så jeg tar trikken ned hit på latter på jobb innimellom, synes jeg er veldig gøy. Altid gøy å leke litt på trikken, og konduktøren sier sånn, ja, nesten, det er jernbanetorget, jernbanen. Han kødder deg tøyen. Det er faktisk jævlig kjekt når det er masse... I rushen i Oslo nå, så er det så jævlig folk tett på trikken, sånn, og i firetida etter på ettermiddagen, så for å få plass, så pleier jeg å gjøre sånn. Ja, det er kontroll. Da ser du folk kaster seg av trikken av gamle damer, da, plutselig. Innemellom så må de gutta på trebanen prate.
Og det er jo det er dårlig til å artikulere. Det heter jo dørene lukkes, men det er bare sånn. La. Det kan være Nationaltheatret, ikke sant? Det kan være det. Det her er gøy når det er ute og flyr, vet du. Det er veldig gøy. Og vanligvis når jeg flyr, sitter det litt sånn bakerst i fly, gjerne før kapteinen har kommet på. Sånn... Hjertelig går... Er det SAS eller Norwegian? Faen... Men det jeg tenker på hver gang ut og flyr, så sier alltid Purser, så sier han alltid før vi tar av, så hører alltid, så sier han boarding completed. Men det høres ut som han sier Bodil kom hit litt. Har du hørt det? Ja, Bodil kom hit litt. Bodil kom hit litt. Det høres nesten som han sjekker opp Bodil. Nå er det sjelden Purser er interessert i damer da, men uansett... Pasta, fantome. Puste. Farmer. Det er en logikk her. Ja, men jeg ser logikken. Homofobi. Du tør ikke å puste i nærheten av folk homser. Og når du holder pusten da, så går kroppstemperaturen opp i Fahrenheit. Så er det teksting, jødekake. Mora D1. Mora D. Ja, det blir bra det. Jeg skjønner ikke homofobi. Det må vi slutte med. Homofili er helt greit. Jeg skjønner ikke helt hvorfor folk henger seg så jævlig opp i hva andre gjør. Det er veldig mange som henger seg veldig opp i det. Som er veldig sånn, hva er homo? Homo! Hva er homo? Ja, ro det ned. Ja, ser du de der? Ja, de er homo. Ja, hvem bryr seg? Ja, men ikke det er veldig rart? Se de der to, de går inn der i denne drosjen, og så skal de hjem der jeg ikke bor, og så skal de gjøre ting jeg ikke ser! Ja, de er forelsket. Begge er jo med på det. Jeg skjønner ikke helt poenget ditt. Har du skjønt hvis han ene var sånn, ble dratt inn i taxien og bare, helvete, jeg liker ikke pikk! Eller et eller annet sånt. Ja, det skjønte hvis de gikk ut over det på et eller annet vis at hvis du gikk ned over gaten, så var det en homo som kom i skjegget ditt. Så, hæ? Kom du? Sprutet du i skjegget mitt? Super! Hva du holder på med? Det hadde jeg skjønt hatet. Jeg skjønner ikke. Så, veldig ofte religiøse som henger seg opp i dette. Og et av hovedargumentene det er ja, at de har lest i den boken sin. Det. Den samme boken som forbyr reker, det er den de har lest i. Og så er det at det ikke er naturlig, det er det andre argumentet. Ikke naturlig, det er ikke naturlig. Sånn, ja, men det finnes jo i naturen. Det må jo være definisjonen på at det er naturlig, at dyr er også homofile. Andre dyr er homofile, pingviner er homofile. Kan ikke vi slutte å tulle? Jo, men de er det, de tasser rundt på Sydpolen. Hva da faen? Nabber hverandre. Jeg vet ikke hva de gjør, men det er noen av de er homofile, og det er helt greit. Papegøyer er homofile, og papegøyer er jo de gøyeste fuglene noensinne. De kan jo snakke til og med. Polly. Polly vil ha pikk. Det er liksom... La han Polly få litt pikk, for faen. Hvorfor bryr du deg? At vi henger oss opp i andre ting som er irriterende, som folk som står feil i rulletrapp. Det er jo det som er irriterende. Sånne småting er irriterende over. Folk som gjør dette her, kan ikke vi slutte med det? Jo, men hver gang jeg ser det, så har jeg lyst til å bare knekke de her fire fingrene med en jævla gang. Fuckings irriterende. Hvorfor gjør du det i en setning? Hvorfor, hva har skjedd? Hvorfor har dette blitt en ting som folk gjør når de snakker? For det er skrifttegn. Hva gjør det i språket i det hele tatt? Jeg har aldri sett noen annen. Det er aldri noen som har sagt, hva sa du klokken var fire? Jeg må hjem. Det har aldri skjedd. Så hvorfor har det blitt en greie som folk er sånn, ja, det kan du gjøre, det var kult. Gjør det der med rundt ord. Han var litt jentete. Jeg vet at han ikke er en jente. Du trenger ikke gjøre det. Men det går sjukt der med see-through. Det er ikke så galt at du gjør noe, altså. Det er bare at jeg ser at han ikke er svart. No offense.
Nei, vi snakker BH og kontra BH buse. BH-politisk. Altså kontrafarge, en slags... Det, altså, jeg har vært veldig dum. Jeg går med sånn lesbisk BH. Ja. Under en litt sånn fin bluse. Lina til Janne. Ja, det skjønner jeg du må ta. Kjøpe BH til Marit. Er det BH, da? Nei, det er bare et sånt. Du, jeg trenger sånn her... Hupper. Nei, jeg trenger sånn... Nytt opplegg. Sånn... Den dame dere har sett veldig mange ganger før, hun kommer fra det glade Vestland. Hun snakker bergensk, men det går bra, for den er så morsom. Mine damer og herrer, ta godt imot Marit Wolfsvedt! Koselig. Så utrolig kjekt å være her. Jeg er litt sånn stolt fordi at jeg har, mot alle odds, fått meg kjæreste. Er ikke det utrolig? Og det er jo veldig stas å ha kjæreste, men plutselig så skjønte jeg det at, å helsikken, nå skal jo han se meg i undikken. Så jeg har begynt å trene, og det hjelper. Ingenting. Jeg har trent en god stund nå, og jeg er helt make. Og jeg har virkelig prøvd alt, altså. Jeg har det. Jeg har prøvd jazzballett. Sånn, du ser jo at det ikke virker. Jeg har prøvd zumba. Og det eneste som skjer med zumba, det er det at du får rævbrokk. Og apropos ræv, den har jeg altså trent så kolossalt. Henger på nøyaktig samme sted. Kanskje litt lenger ned. Magen har jeg trent, og der kan det ha skjedd noe. Fordi at av og til så er det akkurat som det gjør litt vondt. Men det er jo like mye flesk utenpå. Så det er jo ikke vitsig. Og noe av det mest irriterende, det er å trene ryggen. Altså, hvorfor skal jeg trene korsryggen? Jeg er jo ikke tjukk her. Og så er det selvfølgelig da de indre musklene du skal trene. Altså, det blir jo som å pierce milten. Og jeg har til og med fått beskjed om å trene anklene. Og det er veldig lite motiverende. Jeg kan ikke huske at jeg har gått på gaten og tenkt sånn. Gud, se på hun der borte. Se på de anklene. Var ikke de veldig utrent? Det blir jo like sløkket som å ha et jævlig stygt kjøkken og så pusse opp boden. Tusen takk for meg. Det var veldig kjekt å være der. Veldig gøy, Marit. Det er jo det vi glemmer at ja. Du er. Vi glemmer jo at du er det. Ja. Så nå tenkte jeg å skulle ha meg en øl. Jeg gjør ikke nei. Hun er jeg er bare, på jobb. Hun er bare 14. Jeg er på jobb. Jeg har alltid drømt om å vinne American Idol. Nei, men jeg har lyst til å bli svart. Og vinne American Idol. Så det er mange steg jeg må gjennom. Før jeg når det målet. Men jeg elsker å synge. Og derfor skal jeg vise dere nå at jeg kan synge som en American Idol-dame hvis jeg vil. Og dere kan gi meg hvilken som helst låt i hele jævla verden. Og jeg skal synge den som en American Idol-vinner. Er det greit? Da skjer dette her og nå. Gi meg en sang. Gi meg en sang. Nei, bare gi meg en sang, liksom. Butterfly? Gullet
Sjølige. Mange av dere som ser på meg nå og tenker på sånn, oi, han der kan mye om mote. Og nå kom med den da. Kom med plassen. Den er fin da, takk. Og jeg sitter sikkert der og tenker sånn, jeg lurer på om han har noen tips til meg som jeg kan bruke. Ikke sant? Hva skal det være nå inn, liksom, sensommer, tidlig høst? Det er mye man kan gå seg vill i moteverden. Hvor mye hest er det nå? Som, hvor mye hest skal det være utover da? Kan det bli for mye hest? Jeg har jo på meg en brunsjattert hest. Er det fjoring eller araber? Det vet ingen, men det er i hvert fall en hest. Og det er én hest, men hvis jeg er i humør, ikke sant? Så kan jeg spe på, så har jeg skyggehest her. Og da har jeg to. Og det er fint. Det er veldig fint, altså. Men jeg kan fortelle litt om meg selv. Jeg er jo blitt 30. Og jeg har ikke barn. Jeg har rekkehus og er gift og alt det kjedelige greiene. Men jeg har ikke barn og ikke hund. Og jeg vet ikke om vi har noen av delene, egentlig. Altså, dette med barn spesielt. Alle vennepar og sånn driver og popper ut barn. Og jeg vet ikke om jeg vil ha. Jeg synes de er litt sånn... Barn kan jo være veldig utspekulerte. Og kjipe, egentlig. Og det merket jeg veldig under en joggetur i Frognerparken tidligere i år. Da står det en hev av disse drittungene, ikke sant, på den høyden. Står 30 meter foran meg på stien, og så bestemmer de seg for å løpe 10 meter foran meg og rope «Nei, nei, ikke ta oss tjukke pedo». Den er det litt vanskelig å komme seg ut fra. Jeg prøvde, jeg tok de høyre, de bare fulgte etter selvfølgelig. Så andre folk begynte å rope sånn «Hei, pedo, la de unga være». Det er veldig stress. Jeg må gå for å få i gang systemet, så jeg kan få gå på dass. Ja. Før jeg går på, for da føler jeg meg mye bedre. Men hvis man er redd, så går det der med dass ganske unnaturlig. Hvis du er litt ekstra nifsjobb. Ja, ja. Ja. Følelsesettet mitt er jo i magen. Ja. Men det er ikke noe å si på hvilken følelse det er. Nei. Om det er glad, ja. Redd. De er ganske like. Det er i hvert fall lik et ende på det. Det blir ditt. Det er... Sånn er jeg skrudd sammen. Ganske tåpelig, egentlig. Ja, det er det. For det er angst og det der gruer seg også forelsket, for eksempel. Ja. Nesten helt makt. Det er verre med kåt at det også resulterer i at jeg må på dass. For det er i ganske mye kjedelige situasjoner hvor man jo hadde planer om å være det, rett og slett. Og så må man gå drit i stedet. Det er jo ødeleggende. Ja, det er det. Ja. Det trekker. Har ikke du det sånn? At jeg må på do når jeg er kåt? Ja. Det kan jeg ikke huske at jeg har måttet. Jeg trodde det folk hadde det. Jeg vet ikke hvor vanlig det er. Jeg må tenke litt på det. Ja, det må jeg også. Dette er jo mye informasjon. Jeg vet ikke hva min far fra Karibien hadde gjort for noe gærent. Han ble i hvert fall dumpa av mutteren til fordel for en fyr fra Snåsa! Og det resulterte i at jeg måtte bruke 7 av mine somre på Snåsa. Der er det ikke mye å finne på.
De har en favorittsyssel på Snåsa, som de bedriver når de ikke bedriver sin favorittsyssel, som å gjøre absolutt ingenting. Og det å gå ut og plukke multer. Eller molt, som de kaller det der oppe. Skal ut og... Multer noe forbannet drit, folkens. Kan vi bare bli enige om nå at vi ferdig med multer en gang for alle? Og det å plukke dette tullebæret her, altså det å gå opp på norske fjell og se innover og kanskje møte en skogens konge, det kjempefett det. Men det jo ikke oppå der multene vokser. De vokser i myr. Så da det ned i den drittmyra hvor du skal bare fyke rundt omkring og bare finne hvor det og så skal du prøve å finne hva annet det som i myr. Mygg, da må du gå sånn. Dette her var skikkelig hyggelig, familie. Jeg håper vi kan gjøre dette oftere. Ja da, Johan, vi skal gjøre det de neste 7 årene, så dette ikke noe problem. Så finner du jo faen ikke bare, for det finnes jo ikke. Det sjeldent. Hvor dette tullet dritt da? Når du endelig finner det, så må du jo smake på det. Da ryker en plombe. Det jo ikke mat, det grus på stilk. Skal jo ikke spises det tullet der. Hæ? Og så det dyrt i tillegg. Det dyrt, og nå må vi slutte å la oss lure. Selv om ting sjelden, så betyr det ikke at det digg. Altså, mutteren fra Halden, fatteren fra Karibien. Jeg sjelden, men jeg jo ikke digg av den grunn. Så kommer det alltid noen, det kjempegodt, bare ta på litt fløte og sukker. Alt blir godt med fløte og sukker. Faen meg, Tande P blir digg med fløte og sukker. Det første jobben jeg hadde etter turnus var her i Oslo og på en sånn helsestasjon for ungdom, en gratis klinikk for ungdom. Det var litt misvisende navn på den klinikken. Den heter Klinikk for sex og samfunn. Veldig få som kommer dit med problemer med samfunnet.